Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag så skal jeg sende en gave til Randulli i Fortnite. Og forresten, ikke glem å legge inn en like hvis dere digger Fortnite eller til Sara-kanalen. Ikke glem å bruke koden til Sara Gull i tull i itemshoppen. Nederst høyre, supporter creator, skriv gull i tull, så er det supporters. Altså bare la oss kjøre på med en gang. Alright, vi har fått en gave av Seglem, jo. Hva kan det være? Åpen. Oh bro, Seglem, veldig, veldig hyggelig. Takk skal du ha, du er en engel. Jeg fikk faktisk kiss emote av Seglem. Close, kanskje vi får mer gaver da. Oh, ja, overtime challenges, selvfølgelig. Nå er jeg på hovedbrukeren min faktisk, og det ser ut som det var det hele. Vi kan sende heartspan til Randulle, og det ser jeg faktisk gjøre, for jeg mener at jeg har en sånn venn. Sånn. Buy as gift, boom! Skal vi se. Northwind, Rob, Stabeland, Jallabror, Dale, Sandra. Jeg mener det er Randulle. Vi sender den til Randulle. Bang! Og så sier vi... Hva skal vi si vi da? Håper du liker glideren. Nuss, nuss. Hilsen Lloyd og Sara. Vær så god, Sander Dahle. Randulle, vi sender deg en gave nå. Der har vi sendt faktisk. Jeg håper at det var riktig bruker faktisk. Jeg håper det var riktig. Jeg mener det skal være riktig, men uansett, la oss ta på headsetet. Alright folkens, planen er Polar Peak, eller kanskje Fatal Fields. Jeg lurer på hvor det er flest, for jeg er keen på å hunte, liksom. Stakkars fyr. Altså, det der var uhyggelig, ass. Bro. Han der klikket helt bare. Jeg skal ta deg, du tok bomba mi. Get out of my face, bro. Get out of my face. Surface. Nå blir det god stemning igjen. Skulle lage kaos. Er det folk her, da? Nei. Alright, der har vi skilt. Bam, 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 bam. Heal opp. Takk skal du ha. Han tør ikke, han der. Whoops! Stakkars fyr, ass. Stakkars fyr, takk skal du ha. Han hadde bra loot, da. Hva var det han drev med? Ok. Hva skal vi gjøre? Vi gjør sånn. Jeg vet ikke hva han er. Jeg må nesten ta han ut, jeg. Er den over meg? Fem måter. Baby! Deilig! At vi lever enda. Jeg trodde faktisk at du skulle ta meg der, og sånn. Hittet meg hardt. Uglung, ass. Er det flere da, eller er det liksom alle sammen? Vi er sånn skjelve nå der. Heldigvis har vi ekstra minus å bære på her. Masse kister. Hello! Takk, gi meg litt mats. Altså, jeg bør egentlig farme noe mer nå, hvis jeg bare går rett på. Jeg kan jo fortsette å lute. Nei, vet du hva? Vi er keen på fight, vi får bare komme oss ut herfra. Jeg tror ikke alt er luta. Jeg mener at de folka bare gikk rett for lutinga, da. Eller fant seg et våpen som bare gikk det, liksom. Det kan være noen inni her, vet du. Fullt mulig. Nope. Helt stille, her er det blitt luta. Vi får bare lute opp ressursene til han der duden vi tok ut her, førstemann, liksom. Her er det nok bittelitt grann mats, som vi sier ja takk til. Også er det blå AR, takk skal du ha. Hjem igjen!
Alright, da er det bare å kjøre på. Vi har nesten maks mats, for nå er det faktisk maks 500 du kan bære på. Av mats. Og her har det vært en luring, se. Alright, dude. Alright. Skal vi gjøre det? Vi gjør det her. Vi gjør det her, vi er gærne. Så jeg vedder på at det blir lingstrå. Jeg blir alltid lingstrå når jeg tar zipline. Ekstremt skummelt, men nå kan du faktisk hoppe av også. Ser ut som det har vært noen her. Bro. Jeg har ingen anelse. Skal vi ta det? Hvis vi går ned. Er det verdt å gå ned? For å se om det er noe. Jeg tror ikke det er noen. Jeg har litt lyst til å sette trap inni her. Det er så morsomt. Hvis vi kan gjøre det da. Hallo liksom. Der ja. Hallo. Nei, jeg kommer ned, ass. Jeg kommer ned her. Jeg tror han har dratt videre. Jeg ser som det er veldig, veldig stille i hvert fall. Vi kan sjekke om han har gått den veien her. Altså, det er kunsten, i hvert fall i Fortnite. Det er å finne folk, føler jeg. Det er hver gang, ass. Og så har vi ekstremt mye hjemme, så det her er god stemning, ass. Altså, jeg bare ønsker meg bilskilt nå, så er vi good. Jeg tror man får mer ressurser nå etter den der oppdateringen, så får du mer ressurser når du hakker. Så får du ekstremt mye. Jeg vet ikke om jeg tar feil, eller om jeg har rett. Hakke peiling. Det ser sånn ut at man får mer ressurser fra ting. Nei, nå ser vi på festen og går vi inn der. Så bare sjekke om vi får mer ressurser fra containeren. Ja, vi gjør det, altså, gjør vi ikke det? Nesten 40 metal, det er faktisk 40 metal fra den greia. 42. Det er digg. Vet du hva vi gjør? Setter fellet her. Det funker alltid det, ass. Kiste. Takk skal du ha, takk skal du ha. Chill! Come on, bro! Vet du hva? Skal jeg prøve den der? Nei, jeg gidder ikke prøve den nye greia. Bleh! Blåttak. Sara hadde blitt utrolig glad med oss av blåttak. Her må det være noe bra. Kom igjen, si at det er noe bra! No! Hvor får jeg ammo, liksom? Jeg trenger ikke ammo. Jeg har dritmye, liksom. Åh, her er den. Wow. Hvor mye faller det da? Han tatt det mye, ass. What? Han tatt det veldig, veldig mye. Ouch. Det der er svei, ass. Hoho. Grisegutt. Alright, det er bare å lete etter folk da. Altså, hvor er de liksom? Jeg vet ikke, jeg bare føler at det er så vanskelig å finne folk nå. Selv om man løper rundt hele tiden, så bare finnes det ikke mennesker, da. Du må ha litt flaks for å få haikill, selvfølgelig. Eller så må du lande et sted som er et annet sted enn Polar Peak. For man får liksom mye kills til å starte med, Polar, og så bare blir det helt stille. I alle dager er jeg keen på fight, det. Jeg er keen på fight! Kom igjen! For nå er sirkelen så liten, det er fire mennesker igjen. Vi bør kunne se noen veldig, veldig snart. Det er en luring der, dette. Han skal vi ta, han skal vi ta. Han var ikke så dårlig han der. Han var ikke så gærlig han der. Thank you.
kommer hele gjengen etter. Han var faktisk ikke dårlig, ass. Jeg trodde han var mye bedre, ass. Eller jeg trodde han var mye dårligere. Oi, oi, oi. Man blir liksom fokusert, ass. Hva skal man gjøre, liksom? Der er han ute. Ok, han der var egentlig ganske keen på... Hva er han driver med? Ok, vent da, jeg gjør klar metal, ja. Han var skikkelig grisegutt. Wow, dude! Get out of my lobby for et game, altså! Dødskutt, han var raskt å edite, altså. Jeg lurer på hva slags stats han duden der hadde, for han var faktisk veldig, veldig god. Tusen takk for at dere så på oss, så prates vi neste gang. Ha det godt, da! Mwah.